Welcome back to my channel. My friend Asha is here with me and we are going to laminate our eyebrows. So she bought this kit and we are gonna try it out. You can find it on Amazon. So we're gonna try it on ourselves because we don't want to do it on each other and mess up each other's eyebrows. So we thought we would just do it ourselves. So yeah, let's get started. Eyebrow tint nutrition, foundation lotion, brow lift lotion, eyebrow brushes, and called a wide comb. Can I walk on the wide comb? Yeah, jag vet inte vad det är. We're just gonna wipe away our makeup from our eyes so we vaskar. Ja, det var den ungdomsfasen att vi alla gick igenom det liksom. Det var inte så värst på det här, men liksom du kan bli bättre tycker jag. Man ser så Jersey Shores liksom. Ja, eller så Charter. Eller så vuxit neglen mina igen. Vad sa du? Jag sa eller så vuxit neglen mina igen. Ja. Jag syns det är så vanskligt att jobba. Jag ser på jobb liksom. Ja. Men det att du klart att växa ut är ganska sykt. Jag har aldrig klart att ha så långa neglar för. Okay, so we are taking the first step. The eyebrow lift glue. So we're gonna try that on our eyebrows now. And we put Vaseline on now, definitely. Oh yeah. As well. Some foil. And do såna. Ja, okej. Ska du laga den? Yeah, oj fan. Yeah. How long? 10 minuter. 10? Yeah. 10 minutes. And we're gonna leave this on for 10 minutes. We'll come back. Cut! We've had these on for 10 minutes now, the first step, so now we're gonna go over to the second step. Jag måste ta Ja. Ska man ta den då? Ja. Oh shit. Det luktar som... relaxer. Nej. Vet du, det är en sån planta man växer i påsken på barneskolan. Ja. Vet du vad jag snackar om? Sån frö. Ja. Det luktar akkurat som... Står det att vi ska brusha den ut med samma. Den var i kameran. Ja, tar det. Ja, det gör det. Det luktar lite bättre än relaxer. Smells better than a relaxer anyway. Jag undrar mig då. Ska jag bara ta samma på? Ja. En tandpapper. Ja, jag tror jag tar samma på bara. What do you think about your braids? Tomorrow det är viktigt så.
Vi brukte lift lotion i stad. Den var åpen. Tenk om den var... Mac'en blir ikke ødelagt så fast. Jo, jeg vil lage Mac for jeg blir som melk på tastaturet. Serr? Jeg har gjort det så mange ganger. Det har aldri skjedd med meg. Du har på en av de gamle. Du vet den er helt hvite. Mm. Ja. Hæ? Hva? Hvite? Ja. Hvilken tok du nå? Fixation. I'm gonna use the fixation. Hva gjorde du? Hæ? Du sa mye. Kanskje jeg så bra. Jeg liker på det ene brynet mitt, for det løftet akkurat det jeg ville ha det. Fuck me. It didn't go. Jeg trodde ikke det var så mange steps. Jeg trodde de bare tok en plastfolie over og lot det være. Men man relaxer jo da. Når man relaxer tar det en stund. This was fun, guys. I hope you guys enjoyed this video. Subscribe, of course, for more. Kunne du tenke deg å være YouTuber, liksom? Jeg vet ikke. Jeg er ikke så flink med redigering, altså. Nei, men det er ikke så vanskelig etter hvert. På starten, ja, men liksom, det er etter hvert så er det lett. Man bare ser på noen videoer, og så lærer man det. Jeg lærte det på... Det tok en stund, men liksom, det tok ikke så lang tid. Børster du nå? Ja. Jeg egentlig bare hadde løftet her og litt over det. Ja, men du kan ta og løfte alt, og så kan du greve det i når du er ferdig ut. Ja, ok, det blir ikke sånn, liksom. Nei. Du kan ta på den. I'm on my way. I'm on my way. Oi, faen. And I got it in my hair, guys. Oh my gosh. Faen. Jeg vil bare rive over litt og bare skalla igjen. It was nice. Det er det da fortsatt. And no one's gonna know about. It's secret. Skinner meg. Jeg prøver å gjøre den stram. Hvor mange minutter? 10? Har du startet? Nei. Blir du kan starte nå? Jeg orker ikke sitte sånn hele tiden. So we're gonna wait for 10 minutes for this one too. And all the steps. Yeah. Yes. Så ikke vann på denne? Jo. Ja. $30 seconds left. Yeah. Waiting. Waiting. Og så tar jeg sånn klokkelyd. Hurry the fuck up. 2 seconds. Okay, now we're gonna... Det må kutte de bandene. Now we're gonna wash it. Eller? Take it off. Take it off. And then it's a call it a day. Nå gjør jeg først en siste step igjen. Ja, etter den. Hva er det? Er det den... Hvilken er det siste? Er det den... Jeg tror det er sånn nutrition. Og det er sikkert for å få luftet til å fungere litt. Hvordan vet vi om vi har rentet ut? Hæ? Hvordan vet vi om vi har vasket den? Det er bare residue. Ikke annet. Sånn sikkert. Okay guys, so we are done. This is our end result. We're not really sure what we're expecting, but we feel like it made our brows look more, a little bit more sparse, like open areas. But all in all, we like it. So
we're just gonna put concealer on and stuff.